sikkerhetsgaranti for at ikke det skal skje ting som går offentligheten forbi. Han håper jo at han skal gå fra helsemøtet som en fri mann, men han åpen også for andre alternativer. Forventer han også å gå fra som en fri mann? Han ønsker det. Hva han forventer, det vet jeg ikke, men han har klart ønske om å forlate salen som en fri mann. I likhet med alle andre så ønsker ikke han å sitte fengslet for noe han ikke har gjort. Det kan være godtatt at vi i pressen filmer han når han kommer inn I salen her. Ønsker han å snakke med pressen? Ja, det ikke medierådgiveren hans. Jeg har bare klarert det spørsmålet som dere hadde om han kunne filmes, og det har han sagt ja til. Hva han vil si, om han vil si noe, det opp til han selv å vurdere. Det får han ta på å sparke når han kommer, hvis han ikke da har forberedt en hilsen. Har han noen relasjon til at de kan beskyldes for det? Utover at de har utgitt en drapsordre på, så har han ingen relasjon til det. Tusen takk skal du ha. Vi får bare hente på her og vente på at det mulig er klart. Vi vet at han får overbevaken. Vi ønsker å fengsle han I 4 uker. Absolutt flere eksperter, deriblant VGs kommentator og Italia-kjenner Yngve Kvistad, mener at den prosessen her kan ta veldig lang tid. En gjennomsnittlig sak I Italia tar visst nok mer enn 10 år etter en dom. Det fordi at man har mange ankemuligheter. Og så det spennende da, om italienske myndigheter vil be om å få greker utlevert før det forblir en rettskraftig dom. Eller om vi kan vente til den rettskraftige dommen foreligger. Dette en sak som kan ta veldig, veldig lang tid, og som kan vare I litt over 10 eller 3 år. Som Melling sier her, så det jo Det vanvittig mange ganger. Han siktet, tiltatt og dømt for en rekke straffbare forhold tidligere. Blant annet, som du sier, en trusselsak mot daværende kommunalminister Erna Solberg for en tid tilbake. Senest I 2015 så sto tingretten, lagmannsretten og høyesterett fast at det var hjemmel for å utlevere ham til Italia. Høyesterett har tidligere slått fast at han en trussel for rikets sikkerhet, så han ingen ny, ikke noe nytt, vil jeg si, norske domstoler. Ja, hvorfor de ber om 4 uker? Det veldig vanlig å be om 4 uker ved en førstegangs fengsling, som det jo I denne saken. De har altså ikke bedt noen restriksjoner, eller noen isolasjon eller brevomsorgsforbud, som man også ofte gjør så alvorlige saker. Men bakgrunnen for det altså det man kaller en unndragelsesvare, altså at de mener det grunn til å frykte at han vil unndra seg straff dersom han løslates på nåværende tidspunkt. Han har jo ikke reisedokumenter, han har ikke engang bankkort og har ikke veldig gode muligheter til å forlate landet. Men han har heller ikke norsk pass og altså bare utvist fra Norge, men så har han ikke noe sted å sende han. Så hva som ligger I denne unndragelsesvaren, det får vi jo det neste av aktoratet begrunnende når dette rettsmøtet settes som svært kort tid. Det absolutt, og derfor jeg knyttet veldig stor spenning til saken. Vi har med oss historieforsker, terrorforsker, rektorforsker Lars Gule her. Ikke for at vi har det som Nei, jeg skal bare høre på hvordan som begynnelse for valgtidsforskningen. Siktelsen jo alvorlig nok, så skal den begrunnes. Så skal vi høre hva forsvareren sier om det forholdsmessig, om det rimelig, om det unndragelsesfaget og så videre. Hva vet vi om det
til dommen I Alia og som fremkommet I forbindelse med den saken. For her det også PSD vært involvert I samme bevis på et tidlig stadium. Så jeg får se noe av her. Vi Det Ola Kretar igjen. Ja, jeg blir 63 år nå. Og denne gangen også, det 63. Ganger, kommer jeg til tingrett I deres demokratiske land. Og jeg tror det også en falsk sak som var I Jordan. Jordan sa at Ola Kretar kom til Jordan og har salt heroin. Og aldri har sått jorden eller heroin. Og samme saken I Italia. Italia også samme, fordi Italia sier at Mulla Krekar har organisasjon til terror. Jeg har ingen organisasjon, jeg tilhører ikke til ingen grupper. Og jeg tror det også falske. Ingen terror, ingenting. Og jeg har ingen kontakt med Italia. Og det bare saken politisk sett. Men hva mener du om dommen på tolv? Han må idrøk denne seg. Hitt styrke ras I tjeni. Bare spørsmål ikke på listoen. Her lærmer ikke og om hizb ras dravene eierne og løser hukum med noen nærene og pjeben en bagalat. Og bare lukk igjen lønne den jeg og minister kjørte. Og det حكمي كيف في الشيء ومن أنا داش دونز صار أهلا وسهلا بابير وسط حفصة مجيارة ومسا شخص وسيلا شو جو دو حتى في الشيء مجيارة لا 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 ترسل لا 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 ترسل يا ريك كرد دي سنر مايتي لإيطاليا إلا غوانتانامو إلا راندرا فردي دي أر كامبن يا ترور كامبن فور من ريليجيون من فريهتر يا سناكر أصو أم إسلام أم ريليجيون أم إيديولوجي سوم يا ترور بو Og derfor når Saddam Hussein prester meg, eller Iran prester meg til å si som de vil, her også som Norge presser meg til å si som Arne Solberg vil, eller Siv Jensen, eller andre. Hvis du ikke får bli sendt ut, Krekov? Ja, ikke problem. Ikke problem med fangseler, eller dommer, eller... Hvis du ikke får bli sendt ut av Norge, hvorfor møter du ikke Italia I rettssaken? Jeg vil ikke gå til Italia, fordi Italia bare som et land som vårt land, som Egypt, som Syria, som Iran, som Pakistan. Og også kanskje fra Italia de sender meg til amerikanere, eller til Jordan, eller til Irak, eller til andre. Men du sa jo nettopp at du ikke du ikke redd. Nei, jeg ikke redd. Hvorfor møter du da ikke redd? Ja, fordi livet sånn. Livet sånn, når en har ideologi og kampen for ideologien og for religionen, for islam for eksempel, for meg, ja, jeg må også bli I veien, og jeg forstår hva I veien. Varsågod, Italia eller andre. Men selvfølgelig jeg må prøve med loven I Norge, og min... Men ønsker du å være I Norge? يا بوليس دروك على بروي أنا ويقظي كهر ملي لينا نينو لوتي أمبرزا وسبي بي سي استعمارين يعني بيانش تيجي دوري شو أنت نازل كن بعمل أخرة كارت الرش هلا تيو أصول خيكو ønsker du å være I Norge? Ja, problemet noen ganger jeg forstår ikke spørsmålet. What do you think about Islamic State? Islam State? Ja, jeg vil han ikke til Islam State. Jeg tror at han var feil. Han har feil visjon. Ja, fordi han... Ja. Fordi jeg har gjort ingenting.
Jeg har først, jeg har ikke organisasjon. De må hente bevisen til og sier ja, det beviset at Mulla Krekar har organisasjon. Andre punkt de må hente beviser at organisasjonen har gjort noen som terror. Tredje, de må hente bevis også at jeg hadde kontakt med mennesker i Italia, og jeg har sa til dem gå til Syria eller lage en ting. Eller det som de må hente beviser. Jeg har gjort ingenting, og det falsk sak. Bare på noen av politikere i Norge, kanskje de betalt penger til dommeren eller til andre, og derfor dommeren også sa at det ikke bare 10 år, blir 12 år kanskje han har fått 12 millioner dollar. Mener du at de har betalt penger? Hva synes du om det norske systemet? Nei, bare det var med, bare det var med. Hvorfor skjer det på Almania, eller gav Finland, eller gav Britannia, eller gav Bulgaria. اما ایتالیا ما پنج جمجاری هنه ایدی هره پاری چیزاری هنده ها بوی چه نرویز بیتی به حق نرویز لپشتوه مولا کریکار مولا کریکار نرو بلی پاگرپت سا دو اسلام کمر تیل دیره هوا مرتی دو بده کتوجی اویتت اسلام این بولای ایوان Ja, jeg sa islam kommer. Hva mener du med det? Jeg sier islam kommer fordi islam ikke som andre religion. Islam en politisk religion. Vi hadde våre system, våre vision om universal, om livet, om human. Det også, vi har en politisk program, politisk system, som var på makten. Og også shariatloven var våres grunnlov for 1291 år. Derfor islam ikke sånn. Og også islam kommer fra Indonesia til Marokko. Bare vi ser på balanse, vi ser på politikene, vi ser bare islamistene på fangsel. Ikke kommunistene, ikke høyre, ikke venstre, og bare islamistene. Og jeg tror islam kommer, NATO eller Norge eller Trump liker det, eller de kriker. Kommer fordi vi betaler blod, vårt liv, for å komme islam med Sultan Erdogan, eller med andre, i Tyrkia, eller i andre. Skal du begynne? Nei. La oss ikke med dem legge om Sultan Erdogan, om islamet vet hva gjerne vil gjøre ikke. Er med eget Sultan i Osmanen? Nei, ja. Regjeringen, altså FRP, de gikk jo til valg i 2013 på å få deg ut av landet. Hva synes du om regjeringen vi har i dag? Jeg ikke som bor i det, jeg har ikke meg ikke noen. For den helske FRP, hvis de tog dette, vokk i høy. Jeg sier at jeg leser hukmen, her pjerne kravet, for det kjeles. Her med havet er det. Ja, de prøver, FRP eller andre, eller PST. De prøver å sende meg ut landet, men jeg vet ikke de kan, eller de kan ikke. Jeg i veien, i mitt liv. Her eller i andre land, ja. Ønsker du å være i Norge? Hasle eller Nebilby? Jeg liker å bli i våres ødelagt landsby i Kurdistan. Jeg liker å bli i Kurdistan, ikke i Norge, ikke i Pakistan, ikke i Iran. Båt hasle eller Nebilby? Nei, nei, men eller Nebilby. Båtje? Nei, men jeg hasle eller Nebilby. Hasle eller Nebilby, Båtje? بله نخیر ازادی نیه طبعا ازادی لشون ازادی ببایم دیمکراسی است من شخص سجار ندارم بده ادیال سب سی بکنم یا هر تیم رو تل نشکی رت سیستم باور بس حکم داری نویسه یا داری یای ترور یای ترور نورگا ولدی ولدی برا نورگا ات لاند سوم سویلیزاسیون لام فولک ولدی برا فولک سیستم ولدی برا سیستم لوون اوسو سو برا و اوسو هیلا Jeg har truffet med mennesker i tingrett, dommer, mens til lov, og professor, doktor, mennesker på gata, kvinner, menn, mange, mange organisasjoner. Det som veldig bra folk, veldig bra land, veldig bra system, men det noen i Norge, som misbruker hele Norge for
för deras mål. Ja, som är FFP. De brukar lamma, de brukar diplomatik väg, de brukar PST, de brukar pengar, de brukar tid, de brukar hela som George Bush brukte Amerika, som Amerika mot Irak på krig. Och så det är också FRP eller andra missbruk någon av Norges tillhörare. Isaken min. Jag vet inte i andra ting. Men jag ser bara visionen min är ifrån. Det var det jag nevi med Osuli Islami. Nato Osuli Islami. Efter att Rishvar där hon kommer till Sala Islam. Men jag får inte det. Men jag får inte det. Jag har inte den som följer sig trut av dig. Va? What do you think about those who feel threatened by you? Jag har någon rädd från mig. Varför rädd? Keko, du är ansatt. Nej, jag har ingenting. Jag gör ingenting. Och det är 28 år jag är i Norge. Du är ansatt. Och var en trussel för rikets säkerhet. Jag är ansatt. Kassar jag det bilen? Nej, vad heter det? Vad heter det? Ska vi när vi gjort det då? Hattar jag på avlåter? Jag är besvärdig. Jag är galata. Jag är galata. Det borde jag säga. Det är ju bomarschar. Det borde jag säga. Jag har lärt mig att det är lite chinier. Chinker du varandra. Jag ska röra dem och chefen vill ju. Fisher chinker du eller malma. Vad säger du chinker du? Planerar jag, tänker du mig? Eller har du något med någon som är? Kan säga att jag är en fisker. Stäcker du? Du är ansatt att vara en trussel för rikets säkerhet. Vad menar du själv? Det är så falskt. Han svarte på det på kurset. Ja, det är också falskt. För det är 28 år jag är här. Jag slår ingen animal. Och så ingen slår mig. Och jag kommer till tingsrätt och jag går till fängelse och kommer tillbaka. Utan rättigheter, utan pengar, utan och jobb och utan ingenting. Och jag är också en muslim teologi. Jag har läst mer än 5000 böcker i de sista 40 åren. Och jag har skrivit mer än 70 böcker om filosofi, om psykologi, om administration, om religion, om dikt. Vad händer när du vill säga det? Vad händer när du bröjer dig? Här var det ju en bra affär med Adva Mautsson, men jag har Adva Mautsson och Ahla. Vad händer när du vill säga det? بلا بتأكيد. ترى هلا الإسلام ترسم يعني نقل فكري من. شوف أخو فكري من شيء يعني شيء غريب من هنا. فيك أجو كوست النشط السامفن مية تانجر هل أنت عندك تفكير عن ده سين؟ تو بارك جو يعني استدرس تو سيرف كده. شو فيك كده بس؟ ورفور. ورفور دي بيتالر فردي. نون أف ديم سوم بيتال تانجر. دي أر سوم ريك من إي غولف لان. دي أر دومت. ودي بيتالر. För noe. För noll. Så det är dumt att betala för dig. Va? Galat är en färg bort i det. Ja, de måste stoppa. De måste stoppa. Visst de spörer mig, jag säger ja. Jag kan gå ut för detta land och tusen tack för hela som de har gjort med mig. Tusen tack för folk, för loven, för landet, hela landet, makt, folk, systemet och så. Och jag går ut. Men de säger nej, bara vi har bara en. Jag har inte sett det.